Dette er da løkkeslipset, som jeg har redesignet. Det er en gammel klassiker fra 50-tallet. De syr jeg da i forskjellige stoffer. Bomull, lin, silke, ull. Dette er i bomull. Og jeg har klart å finne noen stoffer som har retromønstre. Altså gamle klassikere fra 50-tallet. Jeg har jo vokst opp med dette slipset her, jeg. Min far tror jeg hadde 120 stykker. Til en hver anledning, en hver farve, etter hvert mønster. Voilà, løkkeslipset. Her er løkka. Tre slipsdelen gjennom løkka. Bakover. Voilà!